Tungtvannssabotasjen. Kampen om atombombe 1942-1944. Antisabotasje 1944-1945. Av Jens Anton Paulsson. Forfatteren var med i Kompani Linge, og en av lederne for Vemork-aksjonen under 2. verdenskrig. I boka forteller han blant annet om sin egen bakgrunn, om opptakten til krigen, og om opplæringen i Kompani Linge i Storbritannia. Boka gir en detaljert skildring av Vemork-aksjonen i februar 1943, om ulike operasjoner, og om kappløpet om atombomben. Siste del handler om operasjon Sunnsinne, en hittil ukjent del av norsk krigshistorie. For å lese mer om boken, klikk linken under.